Alors, s'il y a me contose. Aïe, aïe. Ja, velkommen til Pæras hjemmekontor. Jeg har rigget meg til her, ute i lille lekestua. Ja, så jeg er liksom på hytta, selv om jeg er i hagen da. Så dette har jeg lov til. Men altså, jeg er helt fortvilet, for at jeg sitter jo og venter på at de kan begynne å spille den kjempestore pæra igjen på Nationaltheatret. Men nå vet jeg ikke mine armer rå lenger, for at det er jo ikke sikkert de kommer i gang på lang tid enda. Det er i hvert fall ingen som vet det sikkert. Altså, jeg lengter så tilbake igjen til teater og til den kjempestore pæra og alt. Alle, og de kjempestore pærene som var ute på øya, vet du, med Gunnar og Jørgen og Amanda. Åh, hun var jo så nydelig. Ikke rør på rekvisittene. Du kan ikke være her nå. Nei. Dette skal vi ha til prøvene etterpå. Men det er ikke noe perler der. Gunnar! Og Jørgen! Hvor lenge har dere jobbet her? Får dere betalt? Hei, Amanda! Du, hvor gammel har du blitt da? 33, ja. Nei, sier hun. Men du holder deg godt, Amanda. Altså, jeg tenker sånn at helt til Nationaltheatret begynner å spille den kjempestore pæra igjen og åpner dørene til den flotte hovedscenen, så kommer jeg til å finne på ting her, og jeg kommer til å holde på her. Vi skal ha det hyggelig og finne på morsomme ting. Så følg med! Hei, hei.